til venstre her så har vi to ulikheter som skal løse, og til høyre her så har vi to ligninger. Og ligninger, det har dere allerede lært å løse, så det som jeg vil anbefale dere nå, det er å sette videoen på pause og løse disse to ligningene først. Da vil jeg først skrive opp løsningen på disse to ligningene, så kan du se om det er det svaret som du har fått selv. Da skal jeg gå videre med å vise hvordan vi løser ulikheter. Og ulikheter løser man faktisk på samme måte som man løser ligninger, bortsett fra en liten ting. Og det er hvis du ganger eller deler med et negativt tall på begge sider av ulikhetstegnet, så må du snu ulikhetstegnet. Og vi skal se på hvorfor. Minus 2 er mindre enn 1. Hva skjer hvis vi ganger med et negativt tall på begge sider av ulikhetstegnet? Nå skriver jeg denne streken her og ganger med minus 1. Det betyr at jeg kommer til å gange minus 1 på begge sider av ulikhetstegnet. Minus 2 ganger minus 1, det er 2. Og 1 ganger minus 1, det er minus 1. Her ser dere at 2 er det største tallet. Så hva har skjedd herifra til hertil? Jo, vi ganger med et negativt tall på begge sider, og da ser vi at vi må snu ulikhetstegnet for at dette skal være logisk, det som står her i linje 2. Det må vi huske, og det er det eneste vi må huske også, når vi løser ulikheter, ellers gjør vi det på samme måte som når vi løser ligninger. Vi ser på første eksempel. Det vi vil når vi løser ligninger, det er å ha x på en side for seg selv, og alle tall på den andre. Så jeg flytter denne over der, og 5-tallet flytter jeg over her. Da får jeg 2x. Når jeg flytter den over, så bytter den fortegn. Pluss 2x. Ulikhetstegnet lar jeg bare stå sånn som det står. 3. Når jeg flytter minus 5 over, så får jeg pluss 5. Jeg står igjen her med 4x mindre enn 3 pluss 5, det er 8. Og så til slutt, for å få x alene, så må jeg dele med 4 på begge sider. Jeg kan skrive det på denne måten. Strek og delt på 4. 4x delt på 4, det er x. 8 delt på 4, det er 2. Da skal vi se på neste ulikhet. Dette er en ulikhet med brøk, og da tenker vi på samme måte som om vi skulle løst en ligning med brøk. Vi kvitter oss med brøken ved å gange alle ledd med felles nevner, og i dette tilfellet så er felles nevner 6. Så jeg ganger alle ledd her med 6. Da blir ligningen mitt litt enklere. 6 delt på 3, det er 2, så jeg får 2x pluss 6 delt på 2, som er 3. Ulikhetstegnet lar jeg stå som det står. 6 delt på 2 er 3x, står vi igjen med her, og pluss 2. Nå vil jeg samle x'ene på en side, og tallene på den andre. Jeg får 2x, flytte over 3x, og da blir det minus 3x, mindre enn eller lik 2, og jeg flytter over pluss 3, og da blir det minus 3. 2x minus 3x, det blir minus 1x, eller minus x, mindre enn eller lik 2 minus 3, det er minus 1. Jeg vil ha x alene, så hva kan jeg gjøre for å bli kvitt dette minustegnet? Jo, jeg kan enten gange med minus 1 eller dele med minus 1. La meg gange med minus 1 på begge sider. Da må vi huske at når vi ganger eller deler med et negativt tall, så må vi snu ulikhetstegnet. Så jeg snur ulikhetstegnet. Minus x ganger minus 1, det blir x. Minus 1 ganger minus 1, det blir 1. Hva er forskjellen på det svaret vi får i en ligning, og det svaret som vi får i en ulikhet? Hvis vi ser på denne ligningen som vi har her, som vi løste først, så fikk vi at x var lik 2. Det er altså kun x lik 2 som oppfyller denne ligningen her. Svaret vi får fra den første ulikheten, altså at x er mindre enn 2, betyr at alle tall
som er mindre enn 2, vil oppfylle denne ulikheten. Det er med andre ord uendelig mange tall vi kan sette inn for x. Hvis vi viser det på tallingen, så vil alle tall som er lavere enn 2, helt opp til 2, er med i svaret. Svaret vårt her, det er det som vi kaller for et intervall. I ligningen fikk vi et tall som svar. I ulikheten får vi et intervall. Det er 2 måter å skrive dette intervallet på. Enten så skriver vi det sånn som vi fikk det i vårt svar, at x er mindre enn 2. Eller så skriver vi det på denne måten. X er et tall fra 2 og ned til minus uendelig. Hvis vi ser på svaret i den nederste ulikheten her, så ser vi at x skal være større enn eller lik 1. Så det betyr at alle tall som er større enn eller lik 1 er med. Så alle tall som er større enn 1 er med i svaret. Men 1 er også med her, og det viser vi med å bruke en sånn firkantklammer. Og svaret kan vi skrive på 2 måter. Enten at x er større enn eller lik 1, eller at x er et tall fra og med 1 opp til uendelig. Så denne klammen her, det leser vi som fra og med. Altså x er et tall fra og med 1 og opp til uendelig.